Finne ut hva folk som fulle og har vært på julebord mener om norske kjendisers samfunnsengasjement. Unnskyld? Hei, Kom fra TV 2. Ja, jeg ser det. Den kan si det, står TV 2 der. Bare lurt på om du synes norske kjendiser for lite samfunnsengasjerte? Ja, det jeg helt enig. Det må jeg si. De ble mye mer samfunnsengasjerte. Unnskyld? Kom fra TV 2? Og lurer på om du synes norske kjendiser for lite samfunnsengasjerte? Ja, det synes jeg. Ja, det gjør de. Alt for lite samfunnsengasjerte. Unnskyld? Nei. Jeg kom fra TV 2. Jeg synes det er veldig positivt at Stordalen reiser og tar turen til Skottland, engasjerer seg litt i Sellafield. Sellafield? Ja. Ja. Kom fra TV 2? Ja, ja. Og jeg kom fra Elverum. Det er bedre enn Odd Grythe og eldresaken. Odd Grythe er død. Ja vel, eldresaken lever. Jeg kom fra TV 2. Ja, kommer du fra TV 2? Det, jenter, er norske kjenner seg for lite engasjert. Om, er det... Tror vi går hjem, ikke? Ja.